said at Tilberg, yeah, I can stop now and Stedman. But yeah, I can stop for new and Busole Blast, man. Enter for Vatican. Du må ta bare etterpå noen vanlige busser. Jeg fikk sorry. Jeg kjemper opp på skolen. Så...
Engel, Handy Dark. Barangay, Handy Nerd. Yeah, Dave. Nay. Thank you.
Yep. Ade. Runt 10 eller 12 december. Oh ja. Yeah.
Tadam!